De utfordringene jeg måtte ha rundt samlivet mitt er heller ikke store. Ifølge kona mi tror jeg ikke det er noen ting. Men det er klart du blir litt mindre offensiv i krevende situasjoner. Altså, uten at du kanskje merker det så godt, så legger du det til en livsstil som er tilpasset den kapasiteten du har. Han tar faktisk hensyn til meg, altså han gjør det. Og han er jo helt innforstått med at jeg er blitt den jeg er, da. Så jeg er jo like blid. Det er ikke noe veid med det. Humøret er på topp. Men han har blitt litt sånn greiere, da. Og han gjør alt jeg ber ham nå. Det gjorde han ikke før. Når det gjelder sex og samliv ved kols, så kan det være enkelte utfordringer. Det ene er jo selvfølgelig at man kan være i dårlig form. Og da vil jo det å trene og komme i bedre form gjøre at man har større seksuelle og samlivsmessige muligheter. Og kanskje også litt mer selvtillit og bedre kroppsfølelse enn det man har hvis man er i dårlig form. Så det er nok viktig å prøve å huske på hvis man lengter etter et samliv og et sexliv på den måten. Når det gjelder de ting som helsevesenet kan hjelpe med, så er det ofte ganske individuelle tilpasninger når det gjelder dette. Både når det gjelder hjelpemidler og medikamenter og sånne ting, og rett og slett hvordan man skal være sammen. Så det anbefales at du tar kontakt med helsevesenet, med legen din, og snakker om disse tingene for å prøve å få hjelp til det du synes er ditt problem rundt dette.